Mens vi da inne på det her med død og begravelse, så skal jeg ta en historie som litt fra de ytre strøk. Og det var for en del, den ganske ny den der, det var for en del år siden, så begynte det å dukke opp så mange begravelsesbyrå at det faktisk begynte å bli konkurranse om likene, for å si det direkte. Og da det en som ringer opp, og jeg tror det var til presten, og sa det at ja, nå går det fyrt. Her i bygda, så det jo blitt sånn at gamlingene snart ikke tør å legge seg ned på kvile middag.